Aïe, so idag det blir mindre matematik än förr och vi ska fokusera på aggressiv planering. Okej, den kurs blir enklare än vad jag gjort förr, syns jag. Så först, vi ska kika på planeringsaktivitet, varför vi planlägger, hur vi gör aggregat planering, hur det var gränser av planering för en aggregat produktion. Vi ska ta på chapeau planeringstekniker, faktiskt tous forskjellige teknikker, level och chess, det är väl det. Tour point mode school example. Där på en réel exempel, så vi kan show forskjellen mellan bägge två och varför vi jobbar mest sannolikt med en blending av bägge metoder. Ok, först. En liten insikt med algorithm planning. Alla bedrifter har en strategisk plan som overordnad plan. Men att vi har en strategisk idé, vad vi vill producera i framtiden, vilken slags produkt vi vill fokusera på. Vad ska ske i market i framtiden? Och i den strategiska planen, vi må bygga en ramme. Menar att via vår strategiska plan, menar att hur vi tänker att market ska utveckla sig i framtiden. Och från det, du må bygga upp en plan, en aggregat plan. Som kan brukas som en ramme på en opérationnel mode. Vi ska se det lite senare. Ok? Så, selvfølgelig, når vi tenker på en aggregat planlegging, vi ska se på en plan som er langsiktig og litt detaljert plan. Ok? Den kan ikke brukes for å planlegge drift. Det er ikke en hverdag, men slik plan, du beskriver ikke hver produksjon per dag. Nei, der er det med, vi vil en ramme for å sikre at vi har nok arbeidskraft, vi har nok lager, vi kan måle kvalitet og sånn. Ok, der er det med, det er faktisk en ramme for hele produksjonen. Ja, selvfølgelig, aggregated production planen er mest langsiktig og minst det er en plan som brukes for planlegge drift. Vi forstår at vi jobber vanligvis for produksjon, vi kan være med noen uker når du vil ha en aggregated production, sikre for eksempel. Hvis du tenker å finne folk om arbeidskraft, du må tenke på flere måneder minst. Du kan ikke hire sparklut folk minst en måned. Ok, så det er grunn og egenskap av aggregat planning. Så, der har vi en plan rett fra boka. På alt i toppen, vi så strategic plan. Den er mest hvordan bedriften skal utvikle i fremtiden i forhold til markedet. For eksempel hvor vi skal bygge en ny fabrikk, hvilken produkt vi skal fokusere på, ja, slikt strategisk ting. Der vi skal fokus mer om selv en operation plan. Så på den, ideen om den er å sikre en ramme
Home Arbeitskraft, Capital Behov ou alle Punkt Vellikol, som vi må a for å produsere. So, vi allerede har en strategi plan akkurat der, og vi vil bygge opp vi vil tegne ramme innen hvilken vi skal produsere litt senere. So, vi har altså en operation plan rett der. Ok. Vi skal jobbe selvfølgelig mest på forecast. Alle kan forstå det, fordi som vi planlegger for en landsikre, vi kan ikke ha customer order selvfølgelig. Ok, og der er det for å, et resource planning. Det er le point. Et le point of sale of operation plan, det er å ha nok arbeidskraft, nok materials, råvarer, og ha nok bedriften, og så videre. Fabrikken. Ok, så det er hele ideen. Selvfølgelig, hvis du vil planlegge for en hel bedrift, du kan ikke det er to ting som er veldig viktig å forstå. At først, du må ha nok tid til at endringer kan forestille i tid. For eksempel, hvis du må finne ny arbeidskraft, det tar litt tid. C'est une annonce pour Naval, pour Finn, un moteur, ou d'état flairé, u cœur, ou ce que vous voulez. Long, long, il frame. So, Van Levis, vous think, un Van Levis d'horizon canvas fera un tour til tour. Ok? So, d'ailleurs, vous vi vil ikke planlegge daglig produksjon. Ok? Så vi vil, men vi vil sikre at vi har nok ressurser som arbeidskraft, produksjonsutstyr, må vi kjøpe en ny maskin eller ikke, lagerbeholdning, hvor mye vi vil ha i lageret, kapitalbehov, produksjonsnivå, og salg og markedsføring aktivitet. Så vi har akkurat snakket om stor, lang tidshorisont. 6 måneder til 2 år. Hvor ideen er at må koordinere en planlegging, koordinere ressurser. Viktige mål ifølge Rachaline. Støtte og mål for planen, ok. Kundestøtte. Ja, det er du må ha informasjon i fremtiden. Og der synes jeg det er viktig studier å sikre realistiske planer. Ok, du må, hvis du bygger opp en aggregert plan som er slik at når vi skal prøve å produsere, det blir ikke nok arbeidere. Eller det blir ikke nok maskin og sånn. Der du skal ha stor problematisk. Den viktigste mål, det viktigste målet av det er å sikre at alle ressurser er på plass før du begynner å produsere. Ok, selvfølgelig, hvis du vil ha ni maskiner, ni folk, du må ha nok tid for å styre endringer effektivt. Ok, samme ting. Ok, så det er samme. Du må også bestemme kundeservicenivå. Og på en måte der, hvilken produksjon du vil ha. Slike ting, slike plan. Det hjelper også
faut rencontrer les Kusnader, ok? Vi du tank, vi fortsätter på den på en vi tänker en ram av resurser. Resurser på en mode det va du skal bruke for å produsere, så du må sikre du har nok for å produsere i forhold til din prognose, første ting. Men på en autre moteur, du mot aussi ou à chaque RAM, il y a une grenser in Kusnader. Du vas être à discal coste et que mer mindre en runt va simple plein acte. Mol itelse, de a Veldelic. Fordi visite vi c'est performance, c'est un autre mot aussi, Kusnader. Ok? Big lag arbeid, same thing, aussi un ranger effectif, par un autre mot aussi, et le point, des arts au aussi at à leurs ressources, son mouscafes, à blir pour place, at arbeider biclaro job, ou so vidéo. First, von Levis, via gratet i gruppe of familie producteur. Ok, fordi vis vil aggregering via forskjellige måter å aggregere ting. Vi kan aggregere per fabrikken, for eksempel. Vi kan aggregere per måned, per kvartår. Vi kan aggregere per gruppe eller familie of producteur. Ok. Spørsmålet er hvorfor gjør vi per familie eller av produkter? Fordi en familie av produkter skal bruke samme ressurser. Så de trenger veldig. Ja, i både, som jeg skrevet, både i form av arbeidskraft, materialer og utstyrsmaskiner. Så det blir, det trengs samme arbeidskraft, materialer og utstyr, hvis du tenker på en familie av produkter. Eksempel, hvis du tenker på Longrand Ski, en skifabrikk, ou du can think pour elle Longrand Ski, faut dire qu'elle brûle que ça me abaisse ça me rovar ou ça me réussir pour un moteur. So il y avait des éclairés pour cycler ressources fra une de l'événement 6 points, par exemple, elle a un rovar 6 points. Ok, de har også enklere å en grunn å aggregere, det å gjøre ting enklere. Selvfølgelig, hvis du vil planlegge for en gruppe, for flere grupper av produkter, det blir mindre problem enn for å planlegge for hver produkter. Veldig enkelt eksempel. Så for de to første point, ideen var å gjøre ting enklere. Fordi du aggregates din production per group of product. Ok, so c'est enclairé pour scaffe rovar. Du as aussi pour sa grune, du as aussi mindre variante of product, ou d'enclairé au plein ligne. Tredje point, vi har allerede snakket om prognoser mer nøyaktig for en gruppe eller en familie av produkter. Litt forsiktig, du må ha en gruppe av produkter som er lik fra en ressurssynspunkt, men som kunne bestilt på en indépendant måte. Okay? Jeg skal kanskje forklare hvorfor det er viktig. Litt senere, for eksempel, men bare en veldig eksempel. Ideen å aggregere fra en statistikk av synspunkt, det å mindre
var ja schon jedes Beschäftigte. Men selvfølgelig, hvis du tar tout produit som er veldig lik, du skal ha variation av begge. Par exemple, comme je l'ai dit, enclairé sans, vis du temps pour ice crème ou chantilly crème, du produit serré bégué. Ou self-fulgly bégué, parce qu'elle vient que bédre ice meule, faut dire du scal, la ice crème et chantilly pot, par exemple. Ou d'ar, bégué producteur a un voyage, nous sommes scal, yobe. Pour sa métier, visible du couvert jusqu'à celle mère chantilly crème ou mère is. So, jusqu'à eux que réveille à chôneur, is t'élève mingredé. So, lit statistique pointe d'art. Ok, et c'est le fulgli, vous fur à déclairer au. Au prognose en un groupe de producteurs, il faut dire jusqu'à la meilleure information, meilleure historique data. Ok? So, visita et le cycle, jusqu'à la meilleure information, et visita bar un cycle. So, d'ailleurs, vous n'avez que un agrégering per famille. Mais vous pouvez aussi avoir agrégering per petite période. Ok, som sagt, idén av aggregated planning, det är icke att ha en produktion, en planlägga daily produktion, men det är att säkra en ramme och resurser i framtiden. Ok, så c'est fulgli, istället av plan produktion per dag, vi kan kanske plan de production per mois over tout or. Yeah, so there is selvfølgelig there is a sammenheng mellom legetiden og detaljeringsgrad og tidshorisont. Ok, hvis du vil planlegge over 3 mois. Det blir kanskje bra å ta som tidshorisont en uke på andre måter. Hvis du vil planlegge over 2 år, det blir kanskje bra å ha en produksjon som blir mer enn en uke. Okay? Sorry. Soudar a des sommes grunes, il y a aussi un pronos grun, un litting en pronos, il y a, comme vous avez sagt, vis via mindre période, ok, il y a longue période, il y a 1 mois, mais il y a un mois, il y a que vis du temps, 3 mois, il y a très petite période. Vis du temps, sommes période, mais il y a que à des tolles vues que, c'est-à-dire mieux, meilleure petite période. So, au vivat, at pronos a mieux, meilleure noyati, nor viar min petite période. So, aussi d'air une grune, fois à bedre pronos, ou agréer petite période. Ok? So, nous du agrégat per familiar of product et leur petite période, they are actually the same idée. Your thinking clair, mindre produit au passeport, mindre petite période au plané, faut son mot plané, plané guess. First thing, andre thing, pronos sommaire mer noyakti, mindre variation faut d'éviter group of product. Au mindre usicuet, faut éviter un vita mindre petite période. Ok? Sauf, so,
Vi kan planlägga med forskjellig fokus. Den först kan bli en fokus på läger med en make-to-stock situation. Ok, make-to-stock, det är exempel blyant, vi producerar blyant, lager färdigvar och touch-push comme for shop. Ok, so point moteur, vos pointes are au vite, vaut mieux ce qu'elle va y faire des lagers. Ok, il y a le mest of vos points. So, there an exemple. Some sagt, vi are mona, August, September, October, November, December, January, so vire. Da vi en forecast, aggregate forecast per mona. Ou da vi actuel sale en cumulatif. Ok. Ou da vi focus pour inventory, pour lagerai. Ou vi prévoit un plan, je l'ai quatre, vi ar un ro femti, tusen, units, items pour lager. Ok. So, on fera den mål. Som vi har sagt i begynnelsen, en idé att det är att se om och bestämt servicenivå. Och där har vi en servicenivå som är slik att vi är på färdigvarulagret 150 000 units. Ok? Och fra det, vi bygger upp production plan. Det är en moteur att göra. Ok, där är det väldigt enkelt moteur, väldigt enkelt att göra. Det är bara att regna eller att träcka vad vi gör. Vi gör en produktion av 320, en production plan av 320 och du kan bara, det är bara att regna för oss. Vi ska göra det i övelse. Jag syns att det är bäst att göra det på övelse. So that a un focus pour ordre réserve, make to order situation, ok. Make to order situation. So that a vel des sam des va bare for show get des forskjellige motorer, des samme ideen, men du focus pour ordre réserve. Ok, før vi va faire via focuset pour Fediva Lager, nous vi focusé pour ordre réserve. Veldelik, Mendar, vi order backlog, ordre réserve. Ok, au villa de. Back order backlog, or Fediva Lager, der tout service niveau. Ok. So, tout service niveau et tout forcément production milieu. Ok.